Jeg heter Benedikte Louise Rissitland. Jeg heter Mikael Bøtker, 20 år gammel og kommer fra Bergen. Jeg har alltid drømt om å bli pilot. Miljøet her helt fantastisk. For studenter og instruktører har samme interessen, så gjør undervisningen både lærerik og interessant. Da skal vi til Praha, DYS vi skal fly. Time og 55 minutter med 108 passasjerer. Det fine flyforhold underveis, og det litt turbulens etter avgang herfra. Ikke noe I loggen som melder at det noe feil på flyet, så alt ligger an til at det skal bli en bra dag. Hei, jeg heter Joakim. Jeg jobber her I Norwegian som styrmann. Fantastisk jobb, verdens beste arbeidsplass. Vi flyr overalt, hele Europa, Nord-Norge, helt ned til Dubai. Variable dager med vær og vind, og stortrives med dette. Test 100%.